Lørdagskos med Prebz og Dennis. Hallo! Hei, Prebz, og velkommen tilbake til Lørdagskos! Yes! Før vi starter, veldig viktig melding. Trykk abonner på Prebz og Dennis hvis ikke har gjort det. Og ja, nå har jeg snart jul, Prebz. Det ikke mange dager igjen til jul nå. Nei, fucking spørsmål! Mats har et spørsmål til Dennis. Hvordan er det å være skallet? Jeg ser ut som en egg, for jeg er helt ærlig. Men vet du hva? Det var for en god sak, og jeg bryr meg egentlig ikke så mye. Det får bare være sånn. Jeg vokser sikkert ut igjen etter hvert, og da får jeg den snasende håret mitt tilbake. Da, vet du. Oh, yeah. Ja, så jeg får bli vant med jeg sånn her for et par måneder eller to. Så, ja. Støtt kreftforeninga! Hein Sander spør, hvordan møttes dere? Folkehøyskole! Utgå til Gjeløy! Ja, vi møttes på folkehøyskolen, egentlig. Så det var egentlig det, og så begynte vi å bare game etter hvert sammen, og spille litt, var det Age of Conan og Age of Empires og sånn. Og så... Og så lagde vi en film på Gjeløy. Ja, det er sant, det fikk vi med Voice-reklame. Nei, en årbok-reklame, ja. Men... Så brevet var sånn her, in the world! Ja. Så drev å hente, og så skjærte klipp av Ringnes Herre og sånn. Og så fikk vi David Beckham til å promotere produkter og liksom forskjellig. Vi var teite, ass. Super teite. Trym har en challenge til Dennis. Ta på en samme hatt og syng den samiske nasjonalsangen. Da-na-na-na-na-na! Åre jeske bena! Da-na-na-na-na-na! Åre jeske bena! Da-na-na-na-na-na-na-na! Noe sant. Ta en potet. Kristian sier, Preben! Ring en familiemedlem og si at du skal bli pappa. Får ringe til mamma da. Å faen meg. Hei, hva gjør du på? Jeg tar Sitter du? Sitter? Ja. Har du lyst til å sitte deg ned? Jeg har en nyhet å fortelle. Ja, ja. Ja. Jeg skal bli pappa. Mamma? Hvor er du? Hei, mamma. Jeg skal bli pappa. Hæ? Jeg skal bli pappa. Hva skjer du? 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 Jeg fikk vite det til deg, da. Jeg møtte hun da, hva? Hun ringte til meg. Ja, hva er det skjedd, liksom? Nei, det er om... Hun var... Han la en måned på veien, ikke sant? Jeg vet ikke, det er samme, da. Det er jo en som bor der borte, da. Ja, en som kommer her, da. To. Hun er 47. Hun er 47. Ja. Hva er det jenta, men? 47, jeg har ikke forhold til 47 år. Det er de ungene som er fra før, jeg har ikke de liggende. 17 og 13, tror jeg. Det er ikke ok. Det helt riktig, mamma. Det går ikke an. Det var tull. Ja, ja, alltid tull. Vi sitter og filmer. Det var kanskje ikke noe riktig har vi tenkt
Herregud. Hvorfor gjør jeg det? Faen. Nei, vi får filme videre, vi da. Hæ? Vi får filme videre, vi. Ja. Vi får det til, da. Ja. Ok. Ha det. Ok, ha det, ha det. Å, herregud, ass. Moren, jeg leter lunsj. Å, faen meg, det er morsomst ever. Det er helt... Åh, utrop til Kristian, ass. Den der var genial, og utrop til Preben, ass. Det var... Du fleia den bra, ass. Moren, jeg leter lunsj. Plot twist! Mamma var med på det hele veien. Hvem som ble lurt nå da, Dennis, Jokke, bare bare! Martin har en challenge. Gå på Brotorvet og skrik DELAG! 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 Potet. Kristoffer spør, kan dere kaste en potet på Ruben og skrike at livet er meningsløst? Det kan vi gjøre. LIVET ER MENINGSLØST! Lasse har en challenge til meg, og det er å gå i butikken til kassedama og flørte med henne. For det er tydeligvis veldig utlegg, og det kan jeg gjøre. Å, oh, hei du! Hei! Du var søt da. Takk! Har du lyst til å være med hjemme og spille litt Minecraft? Hva er Minecraft? Nei, spiller du ikke Minecraft? Nei. Men kanskje ikke spille Minecraft liksom? Du, Dennis, jeg må rett og slett på toalett, jeg. Nei, jeg får gå nå. Nå er det så sykt mye kornekser på meg. Ja. Jeg har fått én challenge som Preben ikke vet om. Og skal vi se om jeg har den her hjemme. Jeg skjønner at vi har den på laptopen her. Skal vi se. Og det er fra en som heter Sivert. Og han har en challenge som er klekk et egg i hodet på Preben. Så hvis jeg får den. Det her er egentlig Preben noen. Preben! Ja? Kommer du på kjøkken, eller? Ja. Skal vi se. Hvor har du begynt av genser, da? Er du laget på deg genser en gang? Det var varmt. Æsj! Æsj! Sivert, du er en snik, ass. Hahahaha! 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 Jeg er så slem! Hvorfor gjør dere sånn mot meg?! Hva føler du nå? Preben har fått et egg i skallen! Det er egg. Første egg på månen. Ok, vi fikk en utfordring for den lørdagsko 32-siden. Jeg husker ikke den der, ja. Men da har jeg greid å feile og ikke kjøpe chili, men paprika. I dag har jeg kjøpt chili, og vi har en kjent og kjær kompis med navn Kenny-Jøran, som har sagt seg frivillig til å spise den. Så hopp inn her, Ken. Hei. Hei, Kenny-Jøran. Halla, kjøkken. Her, jeg vet ikke hva jeg gjør. Det var fin. Ja. Det her er hardt chili, jeg vet ikke om dere ser det, men det er chili, altså. Så ja, du får bare tillegge det, som vi sier. Ja, tillegg. Hva er det bys da? Gjør du bra det? Nå kommer, nå kommer. Herregud, ass. Nå er det verste kommer, nå er det... Åh. Åh. Hør, den er fersk og knaken er god. Gjør du bra? Åh, jeg lukter det. Åh. Er det du som fiser her, eller? Han tar hele. Du skal få lov til å stoppe, altså. Nei, du må ta hele. Åh, oh, det er gæren, altså. Åh, det er gæren. Åh, det brenner! Ja, vi er ferdig, da. Du skal få lov til å ta den melken.
Så sånn er det. Og det var lørdagskos for i dag. Nå er det snart jul. Vi ønsker dere alle en superbra jul, ikke sant, Preben? Oh, ja. Og godt nyttår. Vi møtes jo selvfølgelig med en ny lørdagskos neste lørdag. Selvfølgelig ikke vi, liksom. Herregud, det kan ikke... Da! Men ja, håper dere får masse god mat, masse awesome gaver. Kanskje et Krebs Dennis t-skjorte? Yeah, boy. Ikke glem å trykk subscribe, abonner, lik videoen, vær herlig. Ja. Ikke klipp håret deres. Ha det bra! Ha det bra! Hei, Herman! Hei! Hvordan har du det? Har du det bra? Hvordan er familien? Hvordan er hunden? Hvordan er bestemoren din? Mario Sivert! Kjøp en kongo! Jeg kjøpte til Sivert har en challenge til Prebz, og det er å ta en kongo på hodet. Så her, vær så god. Her er julegaven din. Thank you!